Venstresiden ønsker for mye likhet og for lite frihet, mens høyresiden ønsker for mye frihet og for lite likhet. For å finne en god balanse mellom frihet og likhet, må det etableres en balanse mellom det individuelle og det kollektive, som resulterer i høy grad av frihet, men frihet for de mange, og ikke bare frihet for de få. For å sikre frihet for de mange, må alle ha muligheter for adekvat utdanning, og til enhver tid de helsetjenester som behøves. Frihet for de mange forutsetter en viss omfordeling av inntekter i samfunnet. Samtidig forutsetter frihet for de mange konseptet at alle som kan, aktivt bidrar til verdiskapningen. Frihet for de mange er velferdsstatens overordnede siktemål.